Hei, ja, det går jo veldig bra i hele landet nå, selv om noen partier prøver å si noe annet. Arbeidsledigheten er lav, og det er høy sysselsetting i alle deler av Norge. Høyre ønsker jo et blomstrende næringsliv, og nå har akkurat regjeringen lagt frem en distriktsmelding. Og her har jeg kommunalministeren, jeg lurer litt på hva dette er for noe. Velkommen til Opplysningskontoret for politikk, og i dag skal vi snakke litt om distriktsmeldingen. Du, Monica Mæland, hva er egentlig denne meldingen om distriktspolitikk for noe? Det er jo sånn at vi bor i et fantastisk land, et landstrakt land. Vi har alltid bodd i hele landet fordi det der naturressursene våre er. Og som du sa så går det veldig bra. Det skapes verdier, vi har lav arbeidsledighet. Men vi ser noen utfordringer fremover. Vi ser at folk søker mot byene, mot de store tettstedene. Vi ser at vi har lav arbeidsledighet. Vi ser at bedriftene mangler arbeidskraft. Vi ser at for mange yrkesaktive ikke er jobb, fordi de ikke har den rette kompetansen som næringslivet vårt trenger. Og vi ser, særlig i veldig grisgrendte strøk, at det blir flere eldre. Det er kjempebra. Det er veldig bra at vi lever lenger. Problemet er at vi er for få unge. Og hvordan skal vi da greie å opprettholde levende lokalsamfunn, gode distriktskommuner fremover, hvor folk er i jobb, hvor folk er aktive i fritid og kulturliv, hvor vi har skoler og barnehager, i en situasjon hvor det blir færre unge, flere eldre? Da må vi faktisk gjøre noe. Og det vi peker på i denne meldingen, det er jo disse utfordringene de neste 10, 20 og 30 årene. Men hva betyr det? Jeg kommer jo fra et distrikt med veldig mye aktivitet og blomstrende næringsliv, og vi er egentlig vant med å klare oss selv da. Men hva betyr det for eksempel for Sør-Vestlandet? Ja, det betyr jo at hvis ikke vi gjør noen ting, så kommer det til å være, også i din landsdel og min, så kommer det til å være flere eldre enn unge. Ja. Og andelen unge som må jobbe i offentlig sektor kommer til å være skyhøy. Mm. Og det står jo i motstrid til at bedriftene gjør det bra, at de trenger arbeidskraft. Så vi må bruke de kloke hodene der vi må bruke de. Vi må ta i bruk ny teknologi, og vi må sørge for at flere får en utdanning. Veldig mange i Norge har faktisk bare grunnskoleutdanning. Vi må sørge for at de får en utdanning basert på det regionen trenger av arbeidskraft, av kompetanse. Vi kommer nå til å se nye regioner som får et nytt ansvar for kompetansepolitikken. Og Nord-Norge har andre utfordringer enn Sør-Norge, enn innlandet, enn Vestlandet. Og jeg tror jo at du kan få helt nye virkemidler i kompetansepolitikken hvis regionene jobber sammen med partene i arbeidslivet, med høyskoler, med akademia, med lærlinger og fagskoler, for å se på hva er det vår region trenger, hvordan greier vi å inkludere flere i vårt arbeidsliv, hvordan sørger vi for at de unge er utdannet for vårt arbeidsliv, og hvordan sørger vi for at ingen går ut på dato, sånn at folk kan stå i arbeid lengre. Men hva er det viktigste grepene da? Hva er det viktigste, hvis du sier et par tre ting som er, dette er det som skal fikse biffen? Ja, dels så har vi jo distriktsvirkemidler som virker veldig godt. Det at vi har lavere arbeidsgiveravgift i deler av landet, ja, det gjør jo at det er attraktivt for bedrifter å investere, sysselsette folk. Så har vi gjennom statsbudsjettet lagt til rette for mer desentralisert utdanning. Hvordan kan vi gi folk utdanning der de bor, uten at de må flytte? For flytter de, så flytter de ofte ikke tilbake. Vi har også satt ned to utvalg, og det er jo fordi vi trenger å gå i dybden. Dette er jo ikke noe quick fix. Vi må faktisk gå dypere inn i og se på hva er det vi skal gjøre politisk for å sørge for at kloke hoder vil flytte og bo i distriktene, vil etablere seg med familier, vil leve det gode liv der. Og da har vi fått hjelp av Victor Norman, og vi har fått hjelp av Svein-Richard Brandtzæg. Begge har lang erfaring, fra den ene på næringspolitikk, den andre på kunnskapspolitikk, sånn at vi om en stund skal få gode råd til hva vi skal gjøre politisk for å bidra til å endre det bildet som vi nå ser. For vi kan ikke tvinge folk til å bo i distriktene, de må bo der fordi de vil og fordi de kan, er ikke det sånn? Ja, vi kommer ikke til å vite hvor folk skal bo, og vi må sørge for at det er attraktivt å bo i hele landet, og erfaringsmessig så bor vi jo der ressursene våre er, men vi må kanskje hjelpe til med noen rammebetingelser. Vi skal også sette ned et ungdomspanel, vi må spørre de unge som bor og lever i distriktene, hva er det som skal til for at de ønsker å bli boende i distriktene. Så vi skal gjøre
ganske mange ting, men vi skal ikke diskutere om det offentlige skal utvikle seg, om vi skal ha reformer, det kommer vi til å ha, men vi må altså legge til rette for bosetting, verdiskaping i hele landet. Ja, noen partier påstår jo at det går så dårlig i dette landet, det er litt rart når du ser på statistikken, og vi kan jo ikke snakke om distriktspolitikk uten å nevne Senterpartiet. Har de et poeng? Nei, det har de ikke, men de tar nok på en nerve som føles der ute. Det er mange endringer, de er smertefulle, men vi kommer ikke til å begynne å sende post i stedet for mail, og vi kommer ikke til å begynne å levere selvangivelsen til mennesker som står i en dør og tar imot. Vi går fremover, og det må også offentlig sektor gjøre. Dette er ikke et svar på debatten og polariseringen og by mot land som vi så i valgkampen. Dette er et svar på de virkelige utfordringene de neste 10, 20 og 30 årene. Og da trenger vi et helt annet debattgrunnlag, et helt annet debattklima, og det er det vi inviterer til i distriktsmeldingen. Det høres bra ut, fru statsråd. Takk skal du ha.